En melding om røykutvikling. Det skal være to personer savnet til bygget. Ønsker deg velkommen hit til Ski stasjon og vår RVR-bil som står her. Og det jo restverdiredning i Nordre Follo. Og vi en satellittenhet som ligger under Oslo brann og redning. Og det restverdibilen til Oslo står på kastellet. Så dette en satellittenhet her i Ski. Og nå skal jeg ta dere med og vise dere litt hva restverdiredning går ut på. Og det utstyret vi har på denne bilen. Det første de tar ut her nå, det en vannsuger. Som vi bruker da stort sett til alt av vannsuging i de forskjellige hjem. Neste vi tar ut her nå, det en pulversuger. Som for å suge pulver. Som kommer for eksempel etter pulverapparatene som rundt i alles hjem i dag. Og det skal vi også forklare litt om hvorfor ikke folk skal bruke sine egne støvsugere til det, for da brenner du motoren på støvsugeren. Derfor har vi egen støvsuger som tar pulver. Neste nå tar vi også ut vannpumper og sugere, som både millimetersugere og litt høyere sugere. Vi har forskjellige størrelser, vi kan ta ut noen flere. Dette også vannsugere som man også kobler på slanger, som de også kommer til å sette på her nå etter hvert. Vi har også et aggregat som vi tar ut, som vi kan få strøm til for eksempel frysere. Diverse ting som stopper, og til lys for å få arbeidslys på stedet, eventuelt under en brann. Og kanskje det bare vi trenger litt strøm for å få startet fryseboksen, hvor det ligger mye mat og til de forskjellige folk som bor i det vi trenger. Her en elektrisk vifte som vi bruker eventuelt til røykventilering, kanskje ved en tørrkokt kjele. Så kan man også suge luft inne med å sette pølser på denne, plastpølse. Som man legger inn i boligen. Vi har faktisk egne kursinger, og vi har også eksterne kursing på disse områdene. Og for øyeblikket nå så har vi faktisk full opplæring som foregår på Oppegård stasjon nå i 4 dager. Hvor vi får full opplæring også med alt fra røykgasser til vannskader til pulverskader og eventuelt de senskadene som følger med innom ulykker og hendelser innom brann, vann og pulverhendelser. Vi har slanger, vi har koblingsbukser, stikksager, vi har også et røykdykkerapparat, spader, verktøykasse, vi har masker, og vi har gummistøvler, og vi har hodelykter, og vi har det vi trenger for å kunne gjøre en førsteinnsats ved brann eller uhell med vann, røyk, tørrkoking, og det vi trenger egentlig til å assistere for å berge verdier. Og det det viktige. Dette en førsteinnsats for å berge verdiene på et sted ved ulykker. For å unngå kanskje enda hurtigere skader og enda større kostnader for forsikringsselskapene. Så RVR-bilen blir betalt av forsikringsselskapene i fellesskap for å få ned kostnadene ved skader. Vi har litt bak her som vi har kjørelemmer, stiger. Jekketralle, vi har løftestropper, slanger, koblingsdelere, plastikk til å dekke. Så den bygd opp kun for å redde verdier og hjelpe folk i nød og mangler. Nå skal vi gjøre et lite forsøk på å bare legge litt vann på gulvet og late som dette i utgangspunktet et vannrør som har sprukket i en leilighet. Det har flommet vann inn på gulvet i leiligheten. Nå har det strømmet inn vann. Vi finner hvor vannlekkasjen Den har vi nå borte i hjørnet. Den har vi fått stengt nå. Og vi går i gang med å svabre og prøve å stoppe opp hvor vannet trenger inn. Her kobler vi på så vi kan få vannet også ut ifra og leder den i utgangspunktet til en gomm. Ja, jeg ser gutta jobbe bra nå. Hadde det vært mer mengde vann, og så hadde vi gått over til andre sugepumper for å synke ned i vannet. Her ligger det så tynt lag, så her bruker vi i utgangspunktet støvsugeren.
Dette blir nå i så fall den første innsatsen til vedkommende som får skaden, får tilkalt sitt forsikringsselskap eller eventuelt et saneringsselskap som kommer inn og setter inn mer ressurser for å begrense skadeomfanget på ulykkesstedet. Så dette er en første innsats som vi gjør med restverdiredningsbilen. Nå er vannet sugd opp, og vi er egentlig har utført den jobben som vi skal. Ja, nå skal vi ta en liten sånn seanse på vannskader og inntrengninger i hus, og hvordan vi i utgangspunktet klosser opp på skadested og får fjernet treverk, for eksempel fra gulv, løfter opp litt. Og da har vi disse klossene her, som vi tar med oss, og går inn i huset og setter under enten stolbein, sofaer, møblemang, alt som vi kan bruke på stedet for å få det fjernet opp fra vannet, så det ikke blir stående direkte i vann. Nå har vi i utgangspunktet gått ut fra et scenario. Det brenner oppe i annen etasje her, og de er oppe og slokker, og de har fått kontroll oppe. Det renner mye sotvann som renner ned. Vann ledes jo alltid ned og går mot kjellere, så det er viktig å begynne å sette i gang kanskje en bergingsinnsats på etasjen under og helt nede i kjellerplanen for å få berget verdier. Så da vil jeg få inn to av gutta mine som kommer her nå på sidelinje her nå. De kommer inn med en innsats. Jeg gir beskjed, prøver å redde verdier her nå. Den ville kanskje satt dataen opp på pulten for å få løftet den opp fra gulvet. Da har vi eliminert vekk skade fra vann og inntrengning her. Videre ville den vel kanskje ha satt under klosser på dette skapet vi har her på gulvet. De løfter litt, og vi har også løftutstyr. De legger klosser innunder, så vi får vekk vanninntrengninga på skapet som står her på gulvet. Vi vil så videre gå på med å ta plastikk som vi legger over og dekker stedet for eventuelt vanninntrengning ovenifra. Da har vi også lektere vi kan feste, og vi kan også lage renner med plast for å lede vannet kanskje videre ned i et sluk, så vi får vanninntrengninga vekk og unna for å berge fra mer skader. Nå har vi i utgangspunktet berget denne dataen hvor folk har familiebilder. Det kan være arbeidsdatoer som har hele bedriften ligger kanskje inne i denne maskinen som kunne slått dem konkurs. Og vi berger masse av private ting som folk har. Og vi har kanskje berget mye ting inne i skapet her som er store verdier for mennesker. I dag skal vi på Finstadtunet og utføre et tilsyn sammen med Ski kommune og brannvernleder på bygget her. Og se litt hvordan det fungerer. Her ser vi etter at de følger lov og forskrift. Bygget er i den tekniske standen det skal være i forhold til dagens krav. Også at det er opplæring av ansatte, det blir gjennomført øvelser. Rett og slett sjekker sikkerheten på bygget. Planen min i dag var jo egentlig da å gå gjennom tilsynsrapporten fra i fjor. Jeg regner at det var i 2009, så jeg fant ut min fordi. Jeg kan stemme det. Så eventuelt se om vi går en liten runde etterpå. Ja, men da kan vi ta oss en runde og titte litt. I hvert fall, vi bør ikke begynne på loftet, men jeg vil i hvert fall opp dit og titte. Så. Nå skal vi sjekke om disse dørene her lukker ordentlig. Det er viktig i forhold til at de har en brannteknisk funksjon. Ja, den var bra. Litt slark, men det er dører som er i bruk, så det er små justeringer bare. Dette er sprinkelsentralen til sprinkelanlegget. Her går vi og titter på loggen for å se om det blir fulgt opp og se om det har vært noe feil her. Her sjekker vi brannslanger. Den her ser hel og pen ut. Vi sjekker også merking her at det har vært utført kontroll. Da ser vi at neste kontrollen er i mai nå i 2011.
Her er det satt opp en ekstra vegg for å skjerme for rømningstrappa ned. Hvis det skulle være branntilløp der sånn, så vil ikke det påvirke trappa for de som må bruke den ned. Så det er bra. Det er tiltak vi er ute etter når vi går tilsyn. Rømningsveiene her på Finstadsundet er veldig bra. Veldig lite møblemang i gangene, og du har en god, fin bredde hvis man er avhengig av å måtte evakuere. Så det er veldig bra her altså. Nå er vi på ventilasjonsrom, vifterom. Her er det veldig greit med tegninger, for dette rommet skal være en egen branncelle. Og da sjekker vi typisk der hvor kanalene går ut, at det er tettet forskriftsmessig. Det kan jeg vise deg her borte. Jeg ser de har merket med et klistremerke som sier noe om hva som er gjort og hva som er brukt som tetningsmasse. Så ser man at det er rundt der. Så da vil jeg si at dette her er i henhold til kravet. Jeg synes det er veldig flott. Vi får jo mulighet til å ha litt fokus på brannvern. Hatt en god gjennomgang her på institusjonen og en ny runde som bekrefter at det vi gjør er bra. Så jeg er veldig fornøyd. Dette var veldig bra. Dette har vært et bygg vi har jobbet med før. Gledelig å se at de tar ting til seg som vi forteller dem og følger opp der de må følge opp. Så dette bygget har blitt veldig bra. Her, i dag var det ingen avvik, og nå har vi sjekket. Vi tar en stikkprøvekontroll. Vi har jo ikke gått bygget i sømmene, men jeg synes det var veldig bra det vi så. Noe dører, men det er bare små justeringer. Så dette var veldig bra.